Ja, da går vi rundt på treffer da, så ser vi en del biler her. Det er det fjerde treffet mitt der i Rogaland. Det fjerde treffet jeg arrangerer i år. Så vi skriver da den 27. oktober. Carlsen Coffee. Og det foregår selvfølgelig i Sandnes, utenfor Biltema i Sandnes. Nedenfor Kvadrat, kjøpesenter ser du bak meg her. Svært kjøpesenter. Et av Norges største faktisk. Var dere klar over det? Nå vet dere det også. Så vi ser at det er en betydelig samling av biler her bak meg her nå. Og folk, selv om været i dag er skiftende fra oppholdsvær, 6 grader varmt bare, og nå regner litt, så er folk møter opp, altså. De er trofaste til de treffene her. Og det er jo utrolig bra. Det er ikke, regn stopper ikke en gjengen her, altså. Så jeg tror det er rundt, ja. Skal jeg ta hardt i, 60 biler som er samlet her i dag. I'm for my baby, that's what's up, I was ready, so I walk with this one, couple of shoes.